Das kann ich nichts sagen. Das ist doch gut. Ja, das ist Vamos lá!
Ja, nei! For helvete heller da! Og så går det opp i! Hvit og rød! Hei, hei! Hvit og rød! Hei, hei! Hvit og rød! Hei, hei! Så vi synger våre sang, og med vår sang, vi hyller våre helter, alle våre helter i rødt og hvitt og blått. Stopp den! Stopp den! Stopp den!